President. Dette er jo gjenkjennelige og til dels gamle forslag fra Fremskrittspartiet, som har vært fremmet før flere ganger, så vidt jeg kan huske i alle fall. Det mest iøynefallende er jo kanskje det at man faktisk ønsker å få utredet og nedlegge Sametinget. Med utgangspunktet i Grunnlovens 108, så ønsker Høyre en politikk som best mulig støtter opp under arbeidet med å ivareta den samiske befolkningen, deres kultur og identitet. Og det betyr at vi også står inne for de forpliktelser som ILO-konvensjonen innebærer. Høyre mener at Sametinget har vist seg å være en hensiktsmessig del av arbeidet med samepolitikken. Gjennom Sametinget har vi en stabil og representativ part å forholde oss til når spørsmål om samiske temaer kommer opp. Og det vil de gjøre naturlig i mange sammenhenger. Da er det viktig å ha en viktig dialog, og også å ha en god formell samarbeidspartner når vi kommer til de formelle konsultasjonene, som vi vil komme tilbake senere, i en senere sak i Stortinget nå i vår. Sametinget er navet i det å bygge kompetanse om samiske forhold, og en god instans til å fordele de midlene til kulturformål, språk og annet som norske staten tilfører dem. Som saksordfører redegjorde for, så inneholder jo dette forslaget en lang rekke spørsmål. Jeg går ikke nærmere inn på de her, men henviser til statsrådens brev som vedlegger saken, som på en god måte svarer ut de temaene som er tatt opp.